Vad då göra här? Offroad. Offroad. Som du sikkert allerede har fått med deg, så er vi på offroad-kjøring. Det er ikke mitt, ikke helt mitt tema, men spennende er det. Og det går i alle mulige kanter. Vi er med Bjørn Roar, han kjører patrol. Og så kjører vi bak to andre patroler. Så planen i dag, det var egentlig bare å være med oppi her og se hvordan offroaderne har det. Det er helt annen type miljø, holdt jeg på å si, enn det jeg har vært borti før. Men vi får nå se hvordan det her går. Utfordring nummer 1, det var et helvete stup. Det er patrol det går i, det er flere type biler oppi her, men... Å fy faen! Fy faen! Bjørn Roar har aldri kjørt Roblinge, er det jeg kan kalle det. Åh, ligger inn på bak. Han er jo ikke engang. Oi! Åh, fy faen! Det gikk så det suset, da! Jeg var inne på banen. Har du det? Ja. Jeg ser det. Ja. Du skal jo lenger slett. Neste hinder. Det er oppe til å bakke. Det er Bjørn Roar. Skulle jeg egentlig ha. Er det helvetes bakke? Ja, det er helvetes bakke. Å fy faen! Den laget vi åpne i går kveld. Å ja. Ja, det er ganske... Den er kun alle kaldene som har kjørt opp. Oi, punkter den der? Det er ikke litt gjørmet det her, eller?
ganske stor høydeforskjell på når du står. Altså det bare gjørme og drit. Hva synes dere går? Du søkker bare ned av gjørme her da. Å fy faen, mister jo skoene alt som her da. Faen det ser ut. Jeg vet ikke om du ser egentlig hvor bratt det egentlig her, men vi står så jævlig, altså hvis jeg holder kamera rett, du ser, jeg får det ikke med hvor bratt det egentlig men vi sitter jo omtrent og bikker fremover her, og det ja, hvis, hvis du ikke hadde hatt sånne greier der, så kunne du sett så hvor bratt det egentlig Der ja, tydelig Ja, men du ser det ikke, du ser det ikke så godt der, eller vet du? I forhold til... Kan du ta det i forhold til B-stolpen? I forhold til B-stolpen, men det ser ikke så jævlig bratt ut, eller da? Det blir helt feil, men du ser jo at... Det kan du se dere bære på en større skjerm, men... Ja, ja, nå sitter jeg og ser rett frem, og da ser vi jo rett i bakken oppåt over der. Skal vi slippe oss frem da? Gjør det, kjør på. Og det jo, fy faen, og kameraet mitt heng. Jeg har kjøpt med sugekopp mount, så du ser sikkert noen klipp derifra nå, tenker jeg. Her ser du godt hvordan egentlig bilen Han har fått camber på den siden der, og hjulet ligger helt oppi, og på andre siden så står det faktisk i lufta. Sjukt nok som det ser ut. Men det her, det er noe annet, det er noe annet enn jeg vant med, så dette her synes jeg var rett og slett drittøft. Man får håpe det blir noe særlig med klipp og grev da, altså. Mørkt der også. Oi! Å fy faen! Need for sperr! Oi! Det raser! Fy faen! Jeg tror du må vaske bilen din. Ja. Da begynner det å bli litt gjørmete. Nymoderne polish! Hæ? Nymoderne polish! Vi kjørte akkurat opp her. Og det er... Det her er brått! Det her er faen med brått, altså! Og nå skal han tydeligvis komme opp en bakke som er enda brakkere. Brakkere! Den her, ja. Da går nok kameraet mitt i helvete, for det henger på den siden av bilen, så vi får se hvordan dette her går. Fy faen! Skal du kjøre ned her? Opp den neste her. Det ser ikke så jævla bratt ut, men fy faen! Nå skal han komme opp av der det så. Vi får se da. Hvilken rolle er det du har litt her da? Bare gøy. Det er bare for å ha det gøy. Jeg må bygge baner. Det må bygge baner. Så da det du som Da kan du litt, da, kan du si. Ja. Å, helvete! Det er flatt. Flatt? Jeg har flatt nedover, da. Fy faen. Oi!
chaufför på av. Oi! Der oppe står godt da. Ikke minst, så du får stoppa under kjøringen. Generelt stillstand på bilen. Så du kan ikke bare komme med hvilken som helst bil og bare kjøre? Ja. Du kan gjøre det? Egentlig så kan du gjøre det. Nei, men det bare noen få krav som må til for at du får lov å kjøre, liksom? Ja. Så lenge som den starter og går og den stopper og... Den må stoppe, ja. Og ikke er for store lekkasjer, ja. Så er det bare å tute og kjøre det. Ja. I Vestre Gausdal. Vestre Gausdal. Vestre Gausdal. Og koster det noe da? Ja, det koster 250 kroner for dem som ikke er medlem, og så er det 200 for dem som er medlem. Hver gang? Hver gang, ja. Ja. Da kjører du det hele dagen. Ja. Vits, da.
lite behov for assistanse her vi står. Litt vær så godt opp under pakka, og GoPro-kamera mitt henger der og dingler. Så kjenner Range Rover. Kjør på! Nå kjører den! Relativt bra. Ikke helt etter planen, da kommer det kanskje noen som kan redde, muligens. Har du endelig funnet hvordan du skal redde Bjørn Roar? Fy faen, kameraet mitt er totalt, totalt nedgrisa. Så det ble ikke så mye filming da, tror jeg, men. Det er ikke noe særlig tilgrisa heller, da. Liten vaskerunde for kamera. Tror jeg har vanntette støvler. Jeg tror det skal gå bra. Faen, den er jævla reima på kamera. Da blir det nesten rent. Og du skal vaske bil, du vel? Tenkte at du skal få hullet med ruten. Hvis vi går 5 meter opp her. Hvis vi ikke bikker på turen. Så trenger det seg en liten skjuling denne bilen der. Han er ikke bare litt møkket da, for å si det sånn. Fullmøkk. Fullspekka med møkk! Washi, washi! Åh, det er ikke noe vits å begynne med en gang, da! Det er snart god som ny nå! Nesten! Det er imponerende! Mangler bare resten til bilen. Så andre kjører klemt inn i her også. Du skal ha arbeid med å vaske bil. Ja. Så normalt. Ja, for de er gode å følge. Takk for laget. Takk for alt sammen. Det var kjempehyggelig. Jeg kommer tilbake. Bare å komme. Det er sifra. Skal vi være med. Det er ikke mot med åpne hender. Kjempeflott. Ja, det var gjort en dag allerede da. Ja, da begynte klokka 8 og nå er klokka 6. Så det har gått 10 timer. Jeg har ikke fått med meg alt som er på film, men dere har helt sikkert skjønt hva dagen har gått ut på, vil jeg nesten påstå. Etter at dere har sett x antall minutter med grisekjøring i skogen. Men det var det for denne gang. Tusen hjertelig takk for at du så på videoen. Hvis du ikke allerede har gjort det, så kan du legge meg til på Snapchat, som er Christian Mongo. Eller du kan følge meg på Instagram. Eller abonner på YouTube-kanalen min, som er Christian Goes On. Til neste gang så ønsker jeg alle sammen en hjertelig fin oktober. For det er der vi er nå, er vi ikke? Og så ses vi i neste video, som jeg ikke har peiling på når det blir.